Middag til familien for under 100-lapp presenterer Wok I Bangkok. Er du fin med noe I Bangkok og skal ta dere med på en fantastisk reise I mat? Og det et mekka for matelskere som meg. Jeg har nå en avtale med Thailand, kanskje verdens beste wokker, Chef Burida. Hei, Burida. Hei. Den enorme gleden thaiene viser ved å lage mat fascinerer meg. Og alt begynner med gode råvarer. The beef is marinated in oyster sauce. And it's seasoning with soy sauce and sugar. All the hard vegetable going for them. Balanse nøkkelordet I det thailandske kjøkkenet. Søtt, sterkt, salt og syrlig. Burida bruker her oksekjøtt, men du kan også bruke svin, kylling eller fisk. God råvarer. Enkelt å lage, som dere kan bruke hjemme til hele familien for under 100-lappen. Rema 1000. Vokkede favoritter for under 100-lappen. Se flere oppskrifter I butikk, eller last ned middagsplanleggeren på din smarttelefon.